mange konstabler i Besby. Philip gikk inn til skomakeren, og skomakeren satt og arbeidet enda det var sent på dagen. «God dag, unge hein», sa skomakeren. Funderer han på om store og små er ferdige til avhentning. «Ja, det er ikke noe farlig», sa Philip. «Nå skal vi bare se», sa skomakeren, og var borte i den hyllen, hvor han hadde satt alle de skoene lillebror var kommet med. «Två har ni fått, og to andre par skulle være bra. Nå har jeg bare disse små, og et par damskor som ikke er som de skal være.» «Ja vel, ja», sa Philip. «Det haster ikke. Neida, det var mange sko de fikk fra oss på en gang.» «Ja, det måste man säga», sa skomakeren. «Jeg ble så glad. Men jeg undrade nesten hur den lille pojken kunne få det med sig alt sammen. Men så hadde han jo en alvarlig stor sekk.» «Ja visst», sa Philip. «Ja, vi kommer og henter resten siden vi. Det haster ikke. Morna!» «Farvel, farvel», sa skomakeren. Philip kom tilbake og sa, «Det er lillebror som har greid innbruddet. Han har gått til skomakeren med alle skoene han, og skomakeren vet ingenting om at ikke vi visste om det, så jeg sa det ikke jeg heller. Han var liksom så fornøyd for at han hadde så mye å gjøre. Han satt og arbeidet ennå. Nå skulle han begynne på dine, mor.» Politimesteren smilte over hele fjeset og sa, «Jaså, det er den yngste i familien som ordner opp. Ja, ja, det var sikkert godt ment det. Så dere får ikke være alt for strenge med ham da.» «Nei», sa mor, «men det blir jo litt komisk at vi ikke vil si noe til ham om at skoene var borte, for at han ikke skulle bli redd for tyver.» Da lo politimesteren, og det gjorde far også. Men Philip lo ikke, for han var kommet til å tenke på noe. «Hvor er lillebror da?» sa han. «Jeg tror han er hos Magnus», sa mor. «Vil du gå og hente ham, Philip?» Philip strøk av gårde. Men da han ringte på hos Magnus, var det ingen lillebror der. Det var ingen Magnus heller. Det var bare de to gamle damene som bodde i første etasje der, og de sa, «Magnus er i juleselskap hos sin tante Mosse.» «Åh, takk», sa Philip, og gikk videre. Kanskje lillebror kunne være hos bokhandleren. Det var stengt i butikken. Men lillebror gikk opp dit hvor bokhandleren bodde og spurte om han hadde sett broren hans. «Andreas», sa bokhandleren. «Ja, han har sittet hos meg helt til jeg skulle stenge. Og da sa jeg at han måtte gå hjem til middag. Er han ikke kommet ennå?» «Nei, han er ikke kommet», sa Philip. «Unnskyld, de som er så kjent i denne byen, de vet ikke hvor tante Mosse til Magnus bor han vel?» «Jo da, tante Mosse bor i Geraniusmuget. 3, sa bokhandleren. «Vi kaller det så fra gammelt av, for det var en dame som bodde der, som hadde slike fine blomster, og mest geranier.» «Ja, vel ja», sa Philip. Han strøk av gårde dit også han, og ringte på døren til et lite hus, med masse blomster i vinduet, og hvite små gardiner. «Er det en liten gutt som heter Magnus her?» sa Philip. Ja da», sa en dame, «et øyeblikk.» Magnus kom ut, og Philip sa, «Du har ikke sett noe til lillebror i dag, vel?» «Jo da, han skulle rømme», sa Magnus. «Han ville hatt med meg, men jeg kunne ikke rømme i dag, for jeg skulle jo hit.» «Å ja», sa Philip. «Du vet ikke hvor han skulle rømme, vel?» «Nei», sa Magnus. «Han sa bare at han måtte rømme, ellers kom politiet og tok ham.» Nå syns Philip det var best å gå hjem og si fra. «Lillebror har nok hørt at dere har snakket litt om innbruddet likevel», sa han, og fortalte det Magnus hadde sagt. «Au, au», sa far, «jeg må ut og lete med en gang.» «Gi endelig beskjed hvis de ikke finner ham», sa politimesteren, «så skal mine folk hjelpe til. Jeg skal gi dem et lite vink.» «Ja, takk skal de ha», sa mor, «og unnskyld alt sammen.» «Det har bare vært hyggelig», sa politimesteren. «Nydelig kaffe og nydelige kaker. Tusen takk for meg.»
Hvor i all verden skal vi lete, sa far, når han ikke er hos Magnus, og ikke hos skomakeren, og ikke hos bokhandleren? Da kjenner ikke jeg flere av lillebrors venner. Ikke jeg eller, sa Philip. Jo, forresten, toget! Det er visst også en venn av lillebror. Kjør i vei med en gang, Philip, sa far. Ta sparken. Den dagen var det en som kjørte fort på spark gjennom Besby, og det var storebror Philip. Far gikk gate opp og gate ned og så etter en liten gutt, men han så ingen, ingen som var lillebror i alle fall. Lillebror og Knerten var jo på stasjonen, de. De satt bort i en krok av venteværelse og lekte at de skulle ut og reise på ordentlig. Har du billetten, Knerten? Sa lillebror. Ja da, har jeg jo sagt, sa Knerten. Det satt mange mennesker på venteværelset. Alle sammen satt og ventet på toget, og da toget nærmet seg, reiste de seg, og det gjorde lillebror og Knerten også. De gikk ut sammen med de andre, og så sto de foran en vogn og så på alle dem som gikk av toget, og så var det liksom deres tur som skulle på toget. Og lillebror og Knerten ble stående igjen. Det så veldig lett ut, sa Knerten. Vi kunne greie det som ingenting. Ja, sa lillebror. Kanskje vi gjør det neste gang det kommer et tog. Men vi har ikke billett, vet du. Jo da. Jeg har billett, har jeg sagt, sa Knerten. Ja, på liksom så, sa lillebror. Han gikk inn på venteværelset igjen og satt der en gang til. Han satt bort i en krok, akkurat som sist, og så ut som han skulle ut og reise, og Knerten var nesten like ivrig som før. Plutselig sa lillebror, «Å, Knerten, nå er han politien her inne. Vi må gjemme oss under bordet.» «Da går vi på toget mye heller», sa Knerten. «Ja», sa lillebror. Han snek seg ut av venteværelset og stilte seg inn i en krok av stasjonsbygningen. «Der kommer det et tog», sa han. «Ja», sa Knerten. «Skal tro hvor det toget skal gå?» «Det vet jeg ikke», sa lillebror, «men vi må nok reise.» Han sto og ventet igjen. Da alle var kommet av toget, begynte de andre å gå på. Lillebror ventet litt. Han ventet til alle de andre var gått på, så prøvde han liksom forsiktig med en fot på stigtrinnet. Skulle han prøve med den andre også? Da kjente han at han ble løftet opp og tilbake. «Jeg vil ikke fengsel!» skrek lillebror. «Neida», var det en som sa, og det var ikke noen politimann, for det var storbror Philip. Det er det vel ingen som har tenkt på. Ja, men politiet skulle jo komme hjem og finne ut hvem det var som hadde tatt skoene. Men jeg hadde jo bare tatt dem til skomakeren for at de skulle bli fine, og han skulle bli glad, og dere også. Ja da, sa Philip. Det er i orden alt sammen. Vi vet det der nå, og politimesteren er gått. Og vet du hva han sa? Jaså! Er det den yngste i familien som greier opp med skoene hos dere, sa han. Han har sikkert bare ment det godt, så dere får ikke være for strenge med ham. Det sa politimesteren. Der er den politikonstabelen igjen, sa lillebror. Ja, sa Philip. Han vet at jeg leter etter deg, og nå er han nok glad for at jeg har funnet deg. Far leter også. Alle var redde for at du skulle ha gått der bort, eller noe sånt. Du mente ikke å reise på ordentlig, gjorde du vel? Nei, bare lekte en lang stund, men så jeg han der. Hvis han politien hadde funnet meg, da hadde jeg kommet til fengsel, hadde jeg ikke. Nei, sa Philip. Vet du ikke at politier aldri setter barn i fengsel, du da? De bare hjelper sånne barn som har gått seg borti, så de finner hjem igjen og trøster dem hvis de er lei seg og sånt. «Alt i orden, ser jeg», sa politikonstabelen, og gjorde stram honnør for Philip og lillebror. «Alt i orden», sa Philip.
Det var godt, sa konstabelen, og smilte over hele fjeset. Jeg liker det ikke, når sånne småtasser er ute og tuller seg bort. God natta, lillebror, og sov godt. Kjente han meg så godt, sa lillebror. Åh, nå er jeg sulten altså. Han satte seg på sparken, og Philip kjørte hjemover. På veien møtte de far, og han fikk lov til å stå bak på meiene. Og sånn kom de hjem til mor, som sto i vinduet og så etter dem. Her kommer vi med skogeneralen, sa far. Det er nok to av dem, sa Philip. Jeg tror Knerten har vært med på det meste. Ja, Knerten syntes også det var lite. Hvis skomakeren bare skulle få ett par sko, sa lillebror, så han hjalp meg å finne på at vi skulle ta alle de andre, og så hadde vi tenkt at dere skulle bli veldig overrasket. Det skal jeg hilse deg og si vi ble, sa far. Vi har aldri blitt så overrasket i hele vårt liv. Vel, lillebror, vi får si det er i orden for denne gangen. Men neste gang får vi ha et lite rådsmøte hvis vi skal sende fra oss sko. For dette blir dyrt, skjønner du. Og flere av de skoene du hadde sendt, hadde vi ikke tenkt å koste mer på. Åh, sa lillebror. Og jeg har nesten ingen penger nå etter jul. Nei, sa far. Og det har ikke vi andre heller. Men vi får skramle sammen så godt vi kan. Ja, litt, sa Philip. For jeg fikk 5 kroner til jul. Vi skal nok greie det, sa far. Og så får vi være glad for at lillebror kom igjen til oss i kveld. Lillebror satt og langet i seg smørbrød, og etterpå var det godt å komme i seng. Men da han hadde lagt seg, sa Knerten, «Jeg ønsker meg så skrekkelig noe.» «Hva ønsker du deg da?» sa lillebror. «Jeg vet ikke om jeg vil si deg det», sa Knerten. «Jo da», sa lillebror, «bare si det.» «Ikke le», sa Knerten. «Neida», sa lillebror, «jeg skal ikke le.» «Politilue», sa Knerten. «Sånn som den konstabelen hadde, som ikke satte oss i fengsel.» «Åh», sa lillebror, «han lo ikke, bare tenkte. Jeg skal nevne det for mor», sa han. En liten stund etter kom mor inn til ham. Hun dro ham opp av sengen og satte ham på fanget sitt. «Du mente ikke at du ville reise fra oss, lillebror», sa hun. «Neida, jeg bare lekte det hele tiden, nesten», sa lillebror. «Du må love at du sier allting», sa mor, «så blir det ikke noe leit. Du kan fortelle allting her hjemme, vet du.» «Men», sa lillebror, «det er det en ting jeg vil si nå med en gang.» «Hva er det da?» sa mor. Hun så litt forskrekket ut, for hun lurte nok på om lillebror hadde funnet enda mer her i huset som skulle repareres. «Knerten ønsker seg sånn politilue», hvisket lillebror. «Åh, gjør han det?» sa mor. Hun smilte litt, men hun lo ikke, og det var nok godt. Ellers ville nok Knerten blitt fryktelig fornærmet. «Ja, ja, ungen min. Nå får du legge deg til å sove da.» Lillebror la seg ned, og det var godt å ligge i sengen sin og ikke ha noe å være lei seg for. Da han våknet neste morgen, måtte han se 2 ganger på Knerten. For der oppe på hyllen sin sto han, og sannelig hadde han politilue på hodet. Både Karoline og lille Knerten så på ham hele tiden. Og Knerten sa bare, «Er det noen som har gått seg bort her? Bare si ifra. Jeg hjelper dem å finne veien, og trøster dem hvis de er lei seg.» I dag hadde nok Knerten mer enn nok med å være hjemme hos familien sin og være politi. Så lillebror gikk ut alene, og da han hadde gått rundt og ruslet en stund, fikk han øye på politikonstabelen fra i går. Lillebror tok hånden til Topplund, og konstabelen kjente ham nok igjen, for han hilste tilbake og sa, «Står det bra til, lillebror?» «Alt i orden», sa lillebror. Konstabelen gikk videre, men noen meter bak ham gikk lillebror med hendene på ryggen og lekte at han også var konstabel, og at han så godt på
på alle de barna han møtte, om de kanskje skulle ha gått seg bort. Endelig fikk han se en som gikk og så seg om til alle kanter. Det var Magnus. Har du gått deg bort, lille venn, sa lillebror. Nei, jeg bare ser etter deg, ja, sa Magnus, for i dag har jeg tid til å rømme, hvis det passer sånn. Nei, sa lillebror. Ikke i dag. Det er mye morsommere sånn som jeg leker nå. Hva leker du da? Sa Magnus. Politi, ser du vel, sa lillebror. Han var helt forundret over at Magnus ikke hadde skjønt det med en gang, for han hadde følt seg akkurat som politi. Åh, sa Magnus. Jeg skal lære deg alt sammen, jeg, sa lillebror. Vi kan godt gå ved siden av hverandre, hvis du vil. Den dagen gikk det 3 konstabler rundt i Besby. 1 stor og 2 små. Så de barna som bodde der kunne være helt trygge. Trygge var det hjemme hos lillebror også. Både mor og Caroline og lilleknerten følte seg helt ovenpå, for de hadde jo fått en politi for seg selv. Bare si fra hvis det er noe, sa knerten. Hvis det kommer en tyv, så gi beskjed til meg. Men det kom ikke noen tyv dit. Det var det nok ingen som våget. Og siden den dagen ble det ikke noen sko borte, sånn plutselig heller. Så det var nok godt at knerten hadde fått politilue. Boken som heter Knerten i Besby. Og neste bok, den heter noe veldig rart. Knerten og forundringspakken. Ha det bra!